God morgen! Klokka er... Hvor mye er klokka? Klokka er 11:05, og jeg har nettopp stått opp. Men det er lov. Den er den eneste fridagen jeg skal nå ha på... Ja, frem til... Jeg har fri lørdagen, mest sannsynligvis. Skal vi se. Jeg må legge ut vloggen, det jeg holder på med nå. Jeg ble litt sen i dag, fordi at jeg har sovet så lenge. Men det får bare gå. Nå skal jeg filme en plan with me. Om et par timer så skal vi til farmor en tur. Så jeg regner med at Guro kommer hjem nå i løpet av de neste to timene en eller annen gang. Men jeg tenkte jeg skulle benytte tida til å filme en plan with me for uka som kommer. Med et sett fra Linda. Så da... Tenkte jeg at jeg kunne i hvert fall prøve å være litt produktiv på morgenen. På vei til å hente sushi! Sushi! Moss Sushi er seriøst den beste sushien i byen. Og noe av den beste sushien jeg noen gang har smakt, egentlig. Jeg skal vel innrømme det at sushien vi spiste på toppen av et hotell i København var bedre. Vi må høre med pappa hva det het. Var ikke det sykt dyrt? Jo, det var det kanskje. Vi kan høre med. Så jeg vet ikke det. Men i hvert fall, nå skal vi ha sushi til en litt tidlig middag. Yes. Sushi-rester, så da har vi til etterpå også. Yay! Jeg ser ingenting, jeg. Nei, ikke heller. Eller jeg ser. Hvor skal vi nå? Kjøpe is! Is! Jeg har lyst på is i hele dagen. Vi endte opp på McDonald's og kjøpte Sundays on a Sunday, men så har de noe sånn der frozen strawberry, no dubsy daiquiri, det er ikke den heter. Lemonade. Lemonade heter den. Så det er det vi har kjøpt her for å smake på den. Den var god. Åh. Var den god? Jeg er sur da, men den var god. I don't know if this... For all del, vi kan ikke drikke oss sykere. Sykdommer! Altså, snakk om så forfriskende og god da. Å, den var god. Og jeg tror det her fort kommer til å bli en sånn favoritt i sommer. For det her er akkurat sånn drikke jeg synes er kjempegodt å drikke om sommeren. Vi er ikke noe sånn her altså, men det... Jeg sier jo ikke at jeg skal drikke 5 om dagen. Jeg bare sa det innimellom. Brain freeze! Lebrain freeze! Er det et eller annet som blir veldig surt? Sikkert jordbære. Nei, den var god. Men nå må vi spise is! Vi driver og filmer et par videoer, men så ble kortet fullt selvfølgelig. Og vi er ikke helt sikre på når det ble fullt. Så da må man ta en liten pause og sjekke. Jeg håper ikke det er veldig mye av det som vi filmet nå som ikke ble med, for det er ikke akkurat en video vi får tatt på nytt. Men, sånn skjer. Ja da, life of a YouTuber, som de sier. Vi har filmet innkjøpsvideoen fra Home & Cottage. Så vi har filmet innkjøpsvideoen med det her. Da ser vi. Ja, så vi bare begynner med på ny... Crispy rice snacks, og så du må si det med syltetøyet. Ja. Da gikk det greit likevel, da jo! Her er setupet til ny livesending. Uhu! Gleder du deg, Pia? Ja. Det er ganske lenge siden vi har hatt livesending nå, egentlig, så det skal bli morsomt å ha igjen. Så vi kan ta det med i... vloggen, og så kan vi da vise det til mamma, så alle sammen, hei Eileen, sier alle sammen. Hva heter det? Kine sitter og spiser kronesis med jordbær nå. Det gjør ikke jeg. Kine da, sånn oppførsel. Filmer for deg som sier hei. Ok, da må du filme der det står da. Ja. Når vi gikk, nei, en av de gangene vi var på Tenerife på ferie, så leide vi bil fordi vi skulle kjøre til en sånn dyrepark, eller en fuglepark, eller hva det var for noe. For det første veien vi kjørte på var liksom dramatisk nok i seg selv. Det var sånn veldig sånn fjellvei. Men, i hvert fall, når vi kjørte der, så var det en bil som kjørte inn i siden på oss.
Og for å si det sånn da, veien var liksom, lå så langt fra et stup. Mm-hmm. Så hadde han hatt stor nok fart og fått dødt av bilen og sluttet for deg, så hadde det vært bye-bye alle som satt i bilen. Yes. Og jeg tror kanskje det er en sånn ting som alltid jeg kommer til å huske. Og det, det var ganske dramatisk, fordi at han prøvde å lure til seg at det var vi som hadde kjørt på han. Og det var, altså... Ordentlig skurk var han! Ja, det var... Da må vi bare vlogge litt, folkens, så vi ser den veien. Kine er her! Kine dukket opp med is til vårs! To tomler opp, det blir ikke bedre enn når gode venner dukker opp på døra. Med is. Og så, nei, altså nå hadde jeg tenkt å liksom si det at det er veldig bra når venner dukker opp på døra. Ja. Men det blir jo enda bedre når de har med seg is til Guro. Det er det jeg mente. Bonusen var isen. Ja. Det at Kine kom var jo en stor glede i seg selv. Det var ikke meningen virkelig som bare var isen jeg var opptatt av. Her i huset kommer man ikke inn hvis ikke man har med seg is. Det er en ny policy jeg føler vi skal innføre. Notert. Neida. Ja. For å komme inn må man ha med is. Og fra nå av så drar vi bare til Kine. Ja. Det er jo is alltid fryser i hvert fall. Har du noen tips, eller har vi noen tips til å spise sunnere og slutte med godteri? Vet du hva? Finn... Ikke slutt helt. Nei, altså trapp ned. Ta og bare si det at ok, på lørdager da skal jeg få lov til å kose meg og spise godteri. Kutt ut resten av uka. Ta liksom lørdagen som kosedag. Mm-hmm. Og ikke gå da liksom bananas på lørdagen. Nei. Men ikke kutt, ikke la deg, ikke si til deg selv at nei, det får jeg ikke lov til å spise. For da kommer man til slutt ikke til å klare det mer. Og så på en måte klarer det, i hvert fall sånn er det med meg. Jeg sier ikke at det kan godt hende du er så sterk at du klarer det. Jeg klarer ikke det. Så jeg er mer sånn at jeg sier at jeg kan spise det jeg vil. Da sier vi natta, vi folkens. Guro skal på jobb i morgen. Og filmer jeg rart. Lite innblikk av panna mi, faktisk. Skikkelig Snapchat. Ja. Guro skal på jobb tidlig i morgen. Jeg skal ikke på jobb så tidlig, men jeg skal på jobb jeg også. Så skal jeg prøve å ikke sove alt for lenge. Men vi hadde en veldig fin livesending i dag. Det var veldig gøy å ha en. Jeg hadde på følelsen at det var så evighetssiden. Men det har vel nesten blitt 14 dager. Jeg tror det. Så det var veldig fint å ha en livesending i dag. Vi skal ha en livesending til på fredag. Klokkeslett kommer vi tilbake til. Løpet av denne uka her så må jeg også få planlagt litt videoer til hva som skal opp mens vi skal til København, fordi at det må vi få lastet opp. Har vi snakket om det i en vlogg? Vi har kanskje ikke gjort det, men vi skal til København! Vi reiser til København tirsdag 28. juni, men vi skal ta båten, så vi er ikke fremme. Vi skal ta DFDS. Så vi er ikke fremme før den 29. altså onsdagen. Så blir vi i København da over natta til den 30. og så tar vi båten hjem igjen. Så vi er tilbake i Oslo 1. juli. Og det blir gøy. Vi gleder oss veldig til det. Men siden vi er ikke helt sikre på hvordan internett og sånn blir der vi skal være, så må vi ha hovedvideoene våre klare, sånn at de er lastet opp, sånn at vi bare kan legge dem ut med hjelp av telefon, for eksempel. Mm. Og så får vi se hvordan det går med vloggene. Det kan hende vloggene blir litt grann forsinket. Vi vet vi skal ha wifi på hotellrommet, men vi vet ikke hvordan det blir på båten. Men tingen er det at vi... Altså, det blir jo... Fordi at... Jeg eventuelt bare, altså, jeg tror ikke vi kommer til å gå glipp av noen dager. Nei, vi går ikke glipp av noen dager, vi kommer bare ut sent på dagen. Det kan bare hende da at det ikke kommer. Det kommer ut på kvelden i stedet for på morgenen. Ja. Men det får vi overleve. Ja. Men i hvert fall, da sier vi natta. Tusen, tusen takk for i dag. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott uke. Natta! Natta!